Så den neste oppgaven er forfriskende kort. Det er veldig lite tekst som vi trenger å forholde oss til. Dette er en eksamensoppgave som blir gitt ved Høgskolen i Sør-Trøndelag i mai 2011, så det er faktisk ganske nylig. Det er faktisk bare 2 år siden i det jeg laget denne videoen her, så det er ganske relevant materiale. Så her står det at på en fabrikk tar man hver uke ut 100 produserte enheter og tester om de er feilvare eller ikke. I løpet av 10 uker har man fått følgende antall feilvarer, så da er det her uke 1, uke 2, uke 3 og så videre. Og vi skal finne et tilnærmet 95% konfidensintervall for antall feilvarer per uke. Og det vi trenger å se på da, det er jo, vi går ned hit, så ser vi på hypotesetesting og intervallestimering. Og det vi legger merke til, det er at i den oppgaveteksten her så har vi ikke fått oppgitt for eksempel standardavvik. Så den er ukjent, så da går vi ned hit der sigma er ukjent. Og vi antar at den er normalfordelt fordi det står ingenting om hvilken fordeling det er snakk om her. Og uansett så kan de aller fleste fordelingene uansett tilnærmes normalfordelingen over et visst antall, hvis populasjonen er såpass stor. Og her står det at vi trekker ut 100 produserte enheter hver uke, så vi antar jo at det totale antallet enheter som produseres er vesentlig høyere enn 100, faktisk. Ja, kanskje flere titalls ganger høyere. Så vi antar normalfordeling, og sigma er ukjent. Så konfidensintervallet som vi skal bruke, det er den her. Så la oss ta med oss den. Så et 95% konfidensintervall for det her. Det blir da gjennomsnittet av alle de verdiene her, som den stokastiske variabelen har tatt, pluss minus, og her får vi en t-kvantil. Så vi har t for alfa over 2 og n minus 1. Det er da de to parametrene som den her tar. Og så ganger vi det med store s over kvadratrota av n. Så la oss ta det her i tur og orden. La oss regne ut de her enkelte variablene hver for seg. Så vi kan jo starte med gjennomsnittet av alle de her tallene. Så gjennomsnittet, eller vi kan jo for eksempel starte med den alfa-verdien her, for den blir litt viktig. Tidligere i de oppgavene som jeg har laget, så har vi egentlig bare sagt at ok, vi har 95%, og det betyr at alfa er 0,05, som er de resterende 5%. Men det kan faktisk også regnes ut, fordi vi har 95%. Og det setter vi bare lik det uttrykket her, 1 minus alfa. 1 minus alfa delt på 100%, og så løser du den for alfa, og det du får da, det er alfa er lik 0,05. Så det er der vi får din alfa-verdien fra. Det er ikke noe sånn hokus pokus at du må huske det, at du må kunne det, og sånne ting. Det er veldig lett å huske når man faktisk har gjort det et par ganger, at det her er jo det samme som 5%, som er det samme som 100 minus 95%. Så det er da din alfa-verdien vi bruker. Men som sagt, det er ikke noe sånn hokus pokus. Det er altså ting man regner ut. Vi kan også ta hensyn til den her gjennomsnittet av alle de her x-verdiene. Så vi tar bare og summerer opp alle de her og deler på antall observasjoner. Så 3 pluss 2, 5, 7, 12, 15, 17, 21, 23, 26, 27. Så vi får 27, og så deler vi det på antall observasjoner, som er 10, som er 2,7. Så 2,7 er det gjennomsnittet av alle de tallene her. Og så har vi en t-kvantil her, for alfa over 2 og n minus 1. Så alfa over 2, det er jo da 0,025, det er jo bare 0,05 delt på 2. Så det er da 0,025, og n minus 1, det blir da 10 minus 1, som er 9. Og måten vi finner den, det er enkelt, det er ganske, det ligger i den samme tabellen som vi har brukt hittil, som man får utdelt på eksamen. Så det er kvantiltabell for t-fordelingen. Så her finner vi 0,025, som var den første parameteren, og den andre parameteren var 9. Så vi går ned til den niende raden, som er her, og der de møtes står det 2,262.
den lik 2,262. Så da har vi funnet den, og vi har funnet den. Det neste vi kan finne da, det jo den S-en her. Og S-en det vi bruker fordi vi mangler en sigma-verdi. Vi vet ikke hva sigma så den S-en her, det en estimator for standardavviket. Det vi vet jo at sigma i andre det samme som variansen til den stokastiske variabelen. Så hvis vi tar kvadratrota av alt det her, så får vi da sigma. Så den S-en det vi bruker siden vi ikke har fått oppgitt den her, som en estimator for standardavviket. Og hvis vi går tilbake til formelheftet, så finner vi et uttrykk for S i andre. Og S i andre det jo da en punktestimator for variansen. Så det her, bare S, det blir jo da en estimator for standardavviket, som vi regner ut basert på de observasjonene vi har gjort, som vi gjør fordi de ikke har valgt å dele standardavviket med oss i den oppgaven her. Så den måten vi regner ut det på, det enten med det uttrykket her, eller ved det uttrykket her, det akkurat det samme uttrykket. I det tilfellet her, så tror jeg at det nederste her kommer til å være lettere å regne ut, fordi her ser vi må summere alle avstandene fra hver enkelt observasjon til gjennomsnittet, og så må vi kvadrere det, og så skal vi summere opp alle dem. Men i det tilfellet her, så trenger vi bare å summere opp alle observasjonene oppe i de andre, og så trekker vi fra n gange gjennomsnittet oppe i de andre, så det tror jeg vil være en litt kjappere måte å gjøre det på i det tilfellet her. Det kan være et tar feil, men husk at dette et uttrykk for s i andre, så for å finne et uttrykk for bare s, så tar vi da kvadratrota av det. Så det 1 over n minus 1 gange summen av alle de her observasjonene oppe i andre, og så fra det trekker vi fra n gange gjennomsnittet oppe i de andre. Sånn. Så vi kan sette inn det vi vet. Vi har 1 over 10 minus 1. 10 minus 1 det 9, det tror jeg du vet. Og så starter vi med summen av alle de her observasjonene oppe i de andre. Så det blir da 9 pluss 4 pluss 4 pluss 25. Jeg skal ta det her på kalkulator. Sånn. Det ble 85. Og så skal vi trekke fra 10 gange gjennomsnittet oppe i de andre. Så gjennomsnittet det jo 2,7. Så vi tar bare og skriver 2,7 oppe i andre. Så det her må jeg også ta på kalkulator. Og det ble så mye som 1,344 med uendelig antall 4 etterpå. Så kvadratrota av det, som jeg også tok med det samme, det var sånn cirka lik 1,16. Så den S-en her, det da 1,16 som vi bruker. Så med det her jo bare rota av 10, så her kan vi egentlig bare begynne å sette inn de verdiene vi har fått. Så det da 2,7 pluss minus, og det her, den t-fordelingskvantilen her, det ble 2,262. 2,262 gange, så får vi den S-en her som var 1,16 over rota av 10. Så det konfidensintervallet vårt, det har da en nedre og en øvre grense. Den nedre grensen den finner vi ved å bruke minusdelen her. Så vi har 2,7 minus 2,262 gange 1,16 over rota av 10. Og den øvre grensen, da bruker vi plussdelen her. Så vi får 2,7 pluss 2,262 gange 1,16 over rota av 10. Så her har vi jo konfidensintervallet vårt, og for å gjøre det litt lettere å lese, så tar vi selvfølgelig å runde av de her tallene litt, regne dem ut og runde dem av. Så jeg skal bare gjøre det kjapt på kalkulator. Og det jeg da fikk var 1,87, som var hele det her. Og den øvre grensa, som det her, det var da 3,53. Så her har vi et 95% konfidensintervall for antall feilvarer
per uke.